Mandag ble det kjent at det er slutt mellom superparet Aksel Hennie og Tone Damli. De to var Norges mest berømte og populære par, og bruddet skal ha kommet som en overraskelse for mange. Paret har vært sammen siden 2009. Aksel gikk ned på kne under en ferie til Paris, og paret skulle etter planen gifte seg på den italienske øya Sicilia i sommer. I begynnelsen av februar lanserte Tone sin egen kleskolleksjon, og på lanseringsfesten flørtet hun med forloveden, og paret virket svært forelsket. Den har jeg fått av Tone. Da Se og Hør snakket med paret, var Aksel full av lovord om kjærestens stil og hennes evne som designer. Er det lett å se at det her er Tones stil, Aksel? Ja. Super. Ja. Det er Tone. Å se på de klærne, så er det det hun liker å gå i, bare litt kulere. Intervjuet foregikk få dager før Tone deltok i Melodifestivalen, og Hennie var usikker på om han kunne være til stede. Få se. Jeg, hodejegeren, er nominert til BAFTA, så det kommer litt an på hvordan fly og sånn kicker inn, rett og slett. Men jeg har superlyst. Du kommer uansett å heie på meg, vel? Veldig. Jeg har veldig lyst til å være der. Lyst til å ha Aksel i salen? Alltid. Tone har de siste ukene gitt folk et innblikk i sitt privatliv i TV-serien Tone, der hun blant annet snakker om bryllupsplanene med Aksel. Skuespilleren fortalte at han syntes det var flott å se kjæresten på TV. Hvordan er det å se dama di på TV? Jeg elsker dama der, så jeg har det helt fint på det.